i Nederland for å sykle Waterslee Ladies Challenge. Ja, og vi skal sykle fort. Ja. Så nå skal vi sykle løpa. Train, train, train! Ok, det er en ny oppdatering. Vi har fortsatt ikke... I'm pregnant! So I'm... Ok, men vi har fortsatt ikke kommet oss av gårde. Silje står her. Har da problemer med setet. Det vi har klart å få gjort på i mellomtiden. Vi har klart å få ut hvor vi skal hen. Ja, her har vi mekka på... Kom, ok, det vises ut en gang. Ser dere? Her. Til. Hvor skal vi nå? Nå skal vi til Tom Dumoulin Bike Park. Ja. Yeah. Bike litt. Bike litt. Så det blir bra. Hei, mitt navn er Pia Bille. Og jeg er nominert for Halvtalent. Nå har vi ventet så lenge på Silje og det restyret, så nå har vi fått disk. Vi har spist på bar. Ja. Eller Tuva. Jeg har det. Men altså, så greit. 2,5 minutter. Og vi har... 2,5 minutter. Nå er det ikke til at man er her, så synes jeg høy puls, da. Så her. Hei, bloggen! Ok, så da... Da er jeg ferdig med... intervals. Og det her var faktisk ganske fint å sykle, da. Selv om vi sleit i sånn 15 minutter må bli en bra vei. Skilpålene her må faktisk vlogges. Og vær så god! Og det, i dag er det... Kriterium. Yay! Torsdag! Nei, fredag. Det er fredag 30 dag, folkens! Nei, er det det? Skal det gå nå? Nei! Det er jo spennende. Ok, og klokka er... Hvor mange klokka? 12, 11, 12. 11, 12, og vi starter 6:30 i dag. Ja, vi har litt mer enn 6 timer da. Ja. Nei, men jeg må bare få tid. Så... Nå skal det kjøres hardt. Nå har vi spist frokost. Vi spiste verdens beste frokost, faktisk. Det var sykt digg, og jeg spiste kaffe. Nei, jeg spiste ikke, jeg drakk kaffe. Jeg drakk melk med kaffe. Ja, men det går bra. Men det ser jo ikke fint ut her, faktisk. Selv om vi sliter litt med å finne en bra vei. Vi har fart her. Hvordan er stemningen? Her var det faktisk ganske fint, Silje. Ja, veldig enig. Ok, Silje, what's going on here? Nå er jeg litt irritert fordi noen sekundene har brukt å brake på min skrue. Og da blir den runda når det er tørt. Så det er nesten ikke spor igjen. Yeah! Og Natalie? Jeg sitter og studerer løypa. Studerer løypen. Her har vi løypeprofilen. I dag er det rittdag. Da betyr det smooth bein. Ok, Natalia. Ja? Nå skal jeg ha vlogg mens jeg ser vi begynner. Jeg trodde du skulle si dusje. Jeg bare hører. Ok, jeg aner ikke om det her fungerer, men vi satser på det. I don't know if this is going. Can you guys see me? Ja. This, hva heter det? This is how you shave your legs. Yes. Veldig viktig med såpe. Så bare smooth. Ok, da er vi ferdig. Trenger en hjelpende hånd. For du vet, så jeg vet at det er en dag jeg vet! Det er alle sekunder som kommer til å ha det. Oh my god. Å ja da.
er jo helt rått, folkens. Hva synes du om maten, Natalie? Mm. Du, Tuva, hva har du å si? Det var skyldig på kaffe. Ok, Silje, hva er det? Nå setter vi på startnummer, og de er så sykt bare. Jeg er nummer 8. Silje nummer 6. Natalie, hva er du? 5. Og her ser vi da litt nåler som har fått det. De er jo helt knekt, fordi det var så sykt sjukt. Så nå, hvor lenge er det til vi starter? 4 timer. Og vi er... vi er klar, ikke sant, Silje? Gleder oss. Ja. Jeg er veldig spent. Så det blir bra. Var det ikke dårlig? Det er tillit. Bra beskjed før start. Det blir lettere da, vet du. Her ser vi U17-feltet. Da er det fint i bilen, eller? De sykler samme løype som oss. Og når vi står her, så ser vi at de sykler liksom... bare sånn runda her. Sprekker opp, helt syk, hvert fra start. Så vi, Silje, kan jobbe noe i dag. Kjøre hardt, kjøre sammen. Ja, og ligge. Ja. Viktig! Vi er litt nervøs. Litt nervøs, men det går bra. Nei, ønsker oss lykke til! Ikke at vi trenger, men... Da er vi ferdig. Hva synes du, Silje? Og her er det full kjør med sjokomelk! Man lyser på meg selv. Ja, nå har vi blogglys. Nei. Men vi pratet sammen underveis, og vi prøvde på et ærlig opptrekk, og det funket sånn til siste sving. Vi lå liksom nesten på rekket når det var 500 meter igjen. Ja. Men så kom bare Elinor og bare boom, og vi bare flash. Jeg synes det var bare Natalia og Torte som satt i. Men vi er fornøyd, og søndag, da smeller det. Og søndag, da smeller det, gutta. Ja, girls. Oi, her var det rart lys. Nei, ok, her blir ikke noe vlogging, alt for dårlig lys. I'm sorry. Da er det buffet, eller middag. Ja, ikke sant. Her hadde vi da et lite granola-uheld før. Det var sånn seriøst det siste jeg gjorde før jeg for ut herfra. Det var da helt alt av granola. Her ja, opp på telefonen ser jeg. Sjukt bra! Ja, her er ritthoste og ja, kols. Rittstemme. Og rittøyne. Ja, rittøyne, ja. Det er skikkelig rittøyne, faktisk. Og rygg. Ok, da sier vi good night. Ja. Natta! Søndag. Faen. Oi, jeg kan ikke, jeg banna. Take two. Kutt, nei, kjør. Nei, Natalie! Skal vi bare høre ferdig Berlin? Som er tradisjonens natt og sang. Ja. Og så snakkes vi i morgen. Ha det bra! Nå er det jeg som trenger deg.
Det er så surt. Ok, alle med på refrengen nå. For du vet, og jeg vet at den dag er det du som trenger en hjelpende hånd. Da er vi på tur til tempo. Og første, når det første start, Erik? Den har vært. Ja, men liksom for oss siste tre. Halv tre. Så da er det bare å kjøre på, sånn ting da. Da, Silje. Ja? Ferdig med en sykt seig tempo. Ja. Det var masse svinger opp og ned. Og kjente gårdsdagen med der vi fikk ny all time på puls. Så, og ikke vatt, det sier sitt. Så det satt vi da. Ja, men vi ser frem til morgen. Da sier vi adios. Adios, amigos. Adios. Vloggen! Now you guys eat food! Yay! It's food! Food. Ja, her har vi da ei som har. Stemning. Olje, gym, sønn amfetamina. Jeg er fra Mjøndalen. Ok, gutta. Etterskudd, men det går bra. Nå skal vi spise frokost! Oh my god, it's so good weather, you guys. Look at this. Så i dag, det blir en bra dag. Ask for gluten-free right away, Silje Mathisen. Her var det jo helt sjukt mange folk da. Ja, ikke sant, gutta. Kom her, doggy doggy. Nei! Nei, ok, greit. Da, Natalie. Oh, yeah. Da er det snart tid for høltdags. Start! Klokken, den er 12.41, og vi starter klokka 2. Yes.